Med deg nå. Sverre, ikke ligg der og drar deg. Jeg får på deg buksa. Så. Ikke mat med sukker på. Sverre, skynd deg. Jeg skal, jeg også. Aldri hatt en bråk.
Erik, du får ikke glemme å spise. Du leser deg rent fra vettet. Nå skal det være godt for den aftenskolen. Tenker du kanskje bli ingeniør og kommandere over ferien? Du kunne bruke pengene dine til noe bedre. Her, se på strømpene dine. Ida, får ikke du meg på kaffe? Får ikke du skolefrokost? Ikke med sukker på! Er det ikke 29. i dag, mor? Jo. Åssen det? Nei, det var ikke noe. Gud! Lysregninga. Men åssen er det du ser ut? Vil du se å komme her med det? Synd og skam store jentungen være så møkkavelt. Går du på arbeid i den nye blusen? Den her er ikke ny. Er ikke den ny? Blanda ikke opp i mitt privatliv. Hva er privatliv for noe? Spøkker meg, jeg har aldri hatt noe. Har du den tieren du lånte av meg? Husj, fru Ramberg kunne gjerne betale meg litt mer. Tjener så grådig på den kaffen sin natt. Åh, du er nå bare jentungen da. Legg tieren på benken ved siden av lysregninga. Så, der er beltet ditt. Du vil ikke grise deg til med en gang da. Forlades. Sånne pønte dere. Henne går det nok gære meg. Ja, det ligger der kjuftet på. Barn er en Guds velsignelse. Ja, da må komme vi. Be han der ekle Sverre om å holde opp med den evige dundringen sin hver eneste morgen. Sverre er ikke ekkel. Tenker jeg å skulle overlate til meg å bedømme. Morna, mor. Ja, morna, gutten min. Morna, far. Morna, Olav. Nå får du være flink, da. Skal prøve. Morna. Ja. Han Olav er håpløs. Nei, jeg forsøker virkelig å være en mor, Stefan. Jeg gjør ikke forskjell på din sønn og min sønn. Det skal ingen få sagt. Nei, jeg vet det. Ja, du, tror du ikke det ville være best for alle parter? Ja, for din sønn Olav også. Om vi fikk sendt den til et sånt hjem som, ja, som tar seg av sånne barn som... Ja, du skjønner hva jeg mener, ja. Gratulerer med deg, Maiken. At du husker det, ja. Ja, vel. Har ikke tid til å snakke med deg nå, jeg. Ser deg siden. Morna. Morna. Du kunne vel ikke tenke deg å komme fem på i dag, det er lørdag og alltingen. Sær. Vær så god. Takk. En solo, takk. Ja vel. Ja, det blir 1,35 da, Maiken. Det var jo sprekker, jo. Jeg skal ikke trekke staven. Du kjenner avtalen. Så dårlig lønn som jeg har, så. Du har slett ikke dårlig lønn. Å, det er nok av det som er mye mer. Da jeg var ung, hadde jeg 15 kroner måneden, Maiken. 15 kroner måneden! Og jeg måtte stå klokka 4 og arbeide til jeg stupte i seng. Ja. Hva er andre tider da, Maiken? Ja, men de er lenge siden de var ung, fru Ramberg.
Det er ikke sånne tider nå lenger. Jeg gjør så godt jeg kan. Ja, men det er ikke stort. Du er vel klar over det. Og er de misfornøyd, så kan jeg godt slutte. Og gå arbeidsløs og dra seg? Ja, det skal være fint. Ja? Jeg har ikke råd til å gå på stas. Men jeg behøver ikke å gå arbeidsløs en time engang, fordi jeg nok har ledige jobber. Jeg kan slutte den første. Nå tull. Jeg tuller ikke. Jeg mener det. Du kan gå på timen. Jeg vil ikke ha et minutt lenger her. Ut med deg. Det er gjerne for meg, men jeg skal ha det her til gode, og så skal jeg lønne på 14 der fremover. Det er ikke lov til å si opp noen uten det. Det vet de godt. Kjær, ta dem så lenge. Jeg skal komme med resten mandag. Og så skal jeg fortelle mora di hvordan du har oppført det. Gjerne for meg. Bare jeg får det jeg har krav på, så. Ja, men da. Takk for samværet. Så var det soloen, da. Kommer du alt på? Ja. I hodet. Skal jeg sende Vesla ned etter globyter? Hun kommer snart, hun er bare ned etter Kjennep. Nei, takk. La meg være i fred. Til middag. Du, mor, det er motorres på Derninga i dag. Kan ikke jeg få gå av? Langt ifra. Ja, men det koster bare 2 kroner på ståplass. Bare 2 kroner for sånt motortull? Ja, men det er jo lørdagen, jo. Sett bort kålrabien. Sverre, ta et ølflaske til far. Gutt. Vesla dytta meg. Gjorde jeg ikke det, så. Jeg bare sa du skal ikke slå den som er mindre enn deg. Men jeg er da mindre enn deg. Ja, den andre gutten var mindre enn deg. La oss nå få matro. Skal dere slåss? Nei, men de skal ha penger! Nei. Det har vi tenkt oss der! Nei, det vil jeg ikke! William! Er du hjemme? Nei, jeg er bortreist. Marken, du har så pent hår. Jeg vil så gjerne ha sånn pent hår som deg. Kling sånn, da. Nei, men se deg litt for deg, jente. Her har du litt mat, så blir du nok snart bra. Nei, jeg vil ikke ha. Har du spist på kaffe igjen, kanskje? Jeg skal ikke ha. Ja, men det er jo ertet kjøtt og flesk og kålrabi. Ja, det kan da lukte. Men du kan da smake litt i alle fall. Nei, jeg er ikke sulten.
julenissen rundt munnen. Spis til når du spiser. Og ta av deg lua. Nei. Jeg tror du er riv ruskende ganggutt. Tenk om du hadde brent opp låra mine. Og jeg som har nyvasket kjole på meg i dag og halvtid. På mat. Spis nå, gutt. Ja, men det er så stygt med hår i nesa. Hvorfor har han det? Blopp. Nå er det du spiser. Mor, hvorfor har Mike pynta seg? Skal du noe sted? Si noe, tenker jeg. Har du malt det? Du behøver ikke male det. Det er du som er så ung, bare 15 år. 16. Jeg fyller 16 i dag. Nei, jo nei. Det er jo jebursdagen hennes, jo. Jeg har aldri glemt en jebursdag før, eller. Tenk å glemme sånt. Ja, det er jo ikke slutt på dagen ennå. Da skal vi ha bløtkaker. Hurra! Ja, det er klart. Vi skal da ha bløtkaker som vi pleier. Bløtkake og sjokolade. Og så skal da Maiken ha presang. Hvordan da? Maiken. Maiken. Vent da, Maiken. Jeg skal utkjøpe kake og presang og alt. Nei, ikke ha noe kake. Presang kan bare si at jeg kjøper meg selv. Du kan anstrenge det. Kunne jeg bare skifte på deg sko, for du går ikke gå på gata i de gamle flytebryggene til far. Det var mor jeg snakket til. Hvis jeg vil dere nå, så skal jeg ringe på. Bare jeg får samlet meg litt, så. Maiken kommer nok snart hjem igjen, og da skal vi ha bløttkake. Gå nå ut og lek med dere. Takk for maten, da. Takk for maten, da. Nei. Jenter i den alderen er vanskelige. Hva sa du? Jeg sa du ble vel snart tullet av all den lesingen. De dyre bøkene. Betal heller litt mer hjemme. Skal dere på motorreise? Vet ikke. Skal du, ha? Jeg har ikke penger, jeg. Ikke jeg heller. Vito kunne kanskje lure oss inn, men da kan vi ikke ha med Olav. Får ikke jeg være med? Du kan vel ikke lure deg noe sted, vel? Vi kunne vel prøve. Oi, ja. Nei, han er så sein og flost at det er til å bli gærne. Pøh, det går nok. Pappa! Får lov å gå på motorreise? Norda får ikke snakke om annet i hele dag. Jaså, er du blitt motorgæren du også, Olav? Ja, ja, siden det er lørdagen i dag, så. Kan ikke du kjøre oss ned, ja? Ja, jeg skal kjøre mamma et sted. Det er ikke for min skyld, men du vet den, Olav. Vi kan vel kjøre ned om derlinga med guttene? Ikke tale om, jeg er sent med gutt som jeg er. Jeg mente for Olavs skyld. Hvis man kan gå på motorret, så kan vel alltid gå den vesle veien der og skynde nå. Ja, får lure meg inn. Dere kan få penger mine. Dommingen. Du kan ikke gi bort inngangspenger dine, vel? Kan jeg lure meg, jeg også? Æsj, ikke vær dum, da. Kom, da! Thank you.
forsøke å skylle meg, Anna. Vi teller altså syv på tre. Ja. En, to, tre. Nei, dere greier nok ikke. Det er bare to som skyver. Han Olof har hjertefeil, han. Bevar meg vel, da må du jo ikke skyve. Har noen av dere kjørt bil før? Det er fint, da kan du hjelpe deg. Tenningen står på, og så står den i annen gir. Og så holder du kløtsjen inne inntil vi har fått litt fart på bilen. Og så slipper du langsomt ut. Hvor er det, skjønner du? Slå på den måten. Du kan vel styre deg litt, vel? Han blir jo alltid hengende efter, jo. Vi skulle aldri hatt den med. Hold kjeft, er din skyld alt sammen. Har ikke dere vært med? Var ikke dere med hele tiden, kanskje? Forresten, alt hadde gått bra, bare ikke han der hadde vært med. Han kommer til å sladre. Han kan ikke holde kjeft med noen ting. Så, snyt deg nå, la være å grine. Det er blod på skjorta mi. Æsj, det gjør jeg vel ikke noe, vel?
Og du skal få munnspillet mitt, du. Du er så snill mot meg. Ikke tull sånn, da. Hei! Har du sett noe her? Hei, jeg tror hun flytt denne veien. Jeg bader uttrykkelig komme tidlig hjem, fordi vi skulle bort i kveld. Det er ikke min feil. Hadde ikke noen da flota seg bort utenfor derlinga, så. Jeg måtte jo leite etter den. Altid skal det være noe tull med den gutten. Skal han ødelegge hele kvelden for oss nå? Jeg går ikke før Olav kommer. Så ta bilen og leite etter den, ja. Nå skal vi bli sittende her til dommedag. Ja. Jo. Nå sier jeg det ikke flere ganger. Men Olav skal vekk. Heldigvis finnes det hjem for sånne evneveike barn. Eller hva det heter. Jeg fryser. Ikke så høyt, da. Bare vent til det blir litt mørkere, så kan vi lure oss ned på veien. Vi kan like så godt gi oss. Vi finner ikke disse sølvreva i kveld. Psst! Jeg synes jeg hørte noe, ja. Men i all verden er det folk her. Har du lagt deg? Du sprang her og likte oss, og han var hjertefeil. Ja, men da må vi se å få han hjem. Han går selv. Han går selv. Nå kommer han! Nei, dere kommer til å få juling begge to. Nå endelig! Hva mener du med at vi har gått sånn, da? Jakka mi! Nei, jakka mi! Her skal du få jakka mi! Hva gir du deg? Det var ikke deg jeg lo av. Det var Olav, han så så dum ut. Men du, Sverdi, vi skal ha bløtkake og sjokolade, for det er Maikens bursdag. Jaså, kommer du nå? Fru Wang trodde vi hadde kidnappet han, Olav. Er det deg? Jeg trodde det var Maiken. Du skulle ikke være så lenge ute. Fru Wang har størja så fælt. Morgen, mor. Morgen, Maiken. Og har du vært hen hele tiden, da? Jeg er sammen med Liv. Vi har vært på to kinoer, og så kom vi opp i en fæl råkjøring. Jeg måtte hjelpe en gammel dame. Det var visst bare en guttunge som kjørte. Han kunne ikke vært stort eldre enn Sverre. Politiet skrev opp navnet mitt. Jeg skal kanskje være vidne. Du, Erik, kommer sånne guttunger i fengsel, eller hva gjør jeg med dem? Nei, ikke fengsel, tror jeg. En eller annen anstalt, vel? Basta, altså. Dere, den dinte Olaf, jeg hørte alt sammen. Han forsøkte å skylle på Willi, men så fikk den enda mer juling, for den ljugde. Tenk å skylle på Willi som ikke var med engang. Er ikke det lumpet? Mor, han må være helt kørka, han! Hysj da, Olaf, han sover! Det var Sverre som! Du skal ikke bry deg! Det sa bare Olaf er kørka! Det er like kørka selv! Gi meg! Heller ikke! Heller ikke! Hold deg mitt! Er du gått fra vettet, gutt? Sånn som du bærer det. Få se på det. Det er vel ikke noe å sitte og skrike for. Nå kan du vel smake med litt bløtkake, vel, Maiken? Sett deg på fars plass. Erik! Legg fra deg boka. Det er snart bare kviser og rynker igjen av det. Kom da, Sverre. Jeg har en liten presang til deg, Maiken. Skrablasj! Gratulerer med dagen. Tusen takk. Ja, spis nå. Det er Maiken som spanderer.
Det er stygt å slå en som er mindre enn seg. Og går av deg, ja. Skal du ikke ha kake? Da kan jeg få den. La meg få den! Ja, med alt det bråket, da. Nei, det er ikke noe for meg. Det betaler vi bra. Ja, det er ikke bare penger det kommer an på. Hvor blir det av Ella, da? Er det venninnen din? Nei, kusine. Dere, det gikk fint. 95 kroner uka. Hva? Gå inn, da. Vel, den trenger flere. Nei. Jeg skal begynne med en gang. Kom, da. Kom, altså, gå. Nei, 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 nei. Jeg vet jo noe mye finere. Det er ikke noe for Ella, skjønner du. Se her, da. Ja, men jeg har aldri solgt iskrem før, ja. Ah, det er vel ingen sak, vel. Dessverre krokan er utsolgt. To vanilje, én jordbær. Og du som kom i parfymeavdelingen, da, gutt. Ja, det var det som gjorde at jeg slo til med en gang. Og snart ikke neglelakk igjen, skjønner du? Bor dere her helt alene? Ja, egentlig er det bare jeg som bor her. Jeg har fått låne hybelen av en fyr jeg kjenner, og så får Ella bo her til å finne seg noe annet. Veldig koselig her. Det er ikke verst. Trengs jo å fikses opp litt. Sett deg, da. Det må være deilig å ha det så fritt. Søren også, nå glemte vi å kjøpe kaffe. Men jeg vet hvor Ella har sin. Kjøper dere inn hver for dere? Ja, det går ikke an å ha noe sammen med henne. Men hun lurer ikke meg. Er du ikke lei av å bo hjemme? Om jeg er. Flytt hit, da vel. Hva? Ja. Hvis det er ikke noe så gørtrist som er mora sitt hilt nedt seg bestandig. Du må bare skaffe deg noe å ligge på. Hvis jeg bare tørte så. Du skjønner, jeg har ikke fortalt mor at jeg sluttet her kaffen. Jeg gruer meg så til å komme hjem, altså. Det er det verste jeg har hørt. Maiken har ikke sagt et ord til meg. De skulle bare hørt hvordan hun oppførte seg. Maken til flekk og nesvis jente har jeg aldri hatt i min tjeneste. Skjønner ikke hvordan Maiken kunne gjøre det.
Og det vil jeg bare ha sagt, at jeg kan ikke tenke meg å ta henne tilbake før hun har bedt om unnskyldning. I vitners nærvær. Litt så godt hun kryper til korset med en gang. Og noen annen plass får hun ikke. For jeg skal skrive i attesten hvordan hun er. Men kjære fru Ramberg, snille vene, hun har av bestand. God dag. God dag. Hva er det jeg hører, Maiken? Hva er det du har gjort? Skaffa meg ny plass. Be nå fru Ramberg pent om forlatelse og si at du er lei deg. Lei? Skal jeg være lei for deg? Jeg er glad, ja. For det har jeg grunn til å være. Fy skam deg, jente! Den fiken skulle Maiken hatt for lenge siden. På blanke messingen. Jeg har vært alt for snill mot henne. Det skulle du ikke gjort, mor. Jeg mente ikke noe vondt med det, Maiken. Men du må ikke si det at du er glad når du har oppført deg sånn og burde vært lei deg. Hvorfor skal jeg være lei meg? Hørte du ikke det jeg sa? Jeg har skaffet meg en ny plass. Og jeg tjener nesten dobbelt så mye som i kaffen. Det er ikke noe grovarbeid, må du tro. Jeg skal stå bak en fin disk og selge iskrem. Og firma holder meg med forkle. Den plassen kommer du ikke til å ha lenge, Maiken. Det kan godt være, hvis jeg finner noe annet og bedre. Du kommer ikke til å begynne i den plassen. Nei, for jeg ringer nemlig opp og forteller akkurat hvordan du er. Ja, hva gjør jeg det? Nesvis og frekk og utskammet. Kjære, snille fru Ramberg. Jeg sier deg en nydelig datter, de her. Maken til oppførsel. Jeg syns sannelig synd på dere. Det behøver ikke. Når ikke jeg gjør det, behøver ingen andre gjøre det. Og når jeg snakker om oppførsel, så syns jeg dere skulle passe dere selv. Før så sier de opp Maiken og kaster henne ut, og nå vil de ødelegge for henne nye plassen hennes. Er ikke det ondskapsfullt og nedredrektig, så heter ikke jeg Hulda Bråten. Tar de parti for Maiken? Ja, det gjør jeg. Det er god to i Maiken. Det har det alltid vært. Og hvis de prøver på å ødelegge for henne nå, så skal de få med meg å bestille. Jeg kan ikke skjønne det skal være nødvendig å ta sånn på vei som dere gjør. Fin bil, det her. Borgvar. Ja, det er faren min. Hva heter du da? Olaf Wang. Og du da? Sverre Bråten. Dere liker vel biler? Det er klart. Kan du kjøre også? Willy kan. Hvem er Willy da? Det er broren min. Han kjører like så fin som en sjaffer. Hold kjeft da! Bare la han skryte av broren sin. Jeg tror han ikke likevel. Ja, men det er sant. Willy er bare 14 år, han. Han har kjørt bil lenge. Kom, Olaf! Det er veldig da. Det var moro å snakke med dere. Olaf, kom her, jeg skal si deg noe. Men, du spikk såret på kinnet ditt, da. Har du slåss? Nei, jeg har bare slått meg. I en bil? Ja. Jeg skal vente på at det var broren din som kjørte. Kom, Olaf! Og det var også en borgvær. Olaf, kom, man! Ja. Hva gjorde dere av bilen? Det får jeg ikke lov til å si. Svar, hva gjorde dere av? Sverre! Svar, hva gjorde dere av bilen? Den datt i vannet. Hvilket vann? Jeg vet ikke. Ut på landet. Hvilke andre var med? Bare Sverre, Willy og jeg. Er Willy hjemme? Nei, han har ikke kommet fra skolen enda. Mor, mor! Mor! Hysj da, gutt! Ikke skrik sånn! Mor! Men han flyvla med og sykker han, og så slår han meg! Hvem har gjort det? Var Harry og så noen andre! Jeg så dem sprang ned mot brua med sykker. Fordømte ratterunger! At de ikke kan lade andre saker være i fred! Skynd deg etter dem, Sverre! Huff! Harry er en kjeltring, det har jeg alltid sagt. Ikke vær lei deg du, Maiken. Frø Ramberg kan ikke gjøre deg noe. Bare du vil trives i den nye jobben din, så... Sverre, skal du ikke gi en juling? Kom her, så går vi hjem. Vi får ikke tak i den sykkelen nå likevel. Å, lua min!
Samme unger skulle sendes på anstalt. Men mye kan ikke noe stær å ødelegge for andre. Du tenkte den vel ordentlig, Sverre? Nei, det var han ikke det så. Han fikk fatt til Harry, men så slapp han meg en gang uten å klype den en gang. Det er det verste jeg har hørt. Nå er det noen som trenger juling, så er det sånne rakkerunger som stær og ødelegger. Og så den dyre sykkelen, nå gikk det der av. Det er lett å få tak inn. Jeg kan gå ned og fiske den opp. Mor! Mor! Fru Bråten? Ja, det er meg. Ja, jeg skulle snakke litt med deres venn Sverre. Det er vel deg, det? Ja, du får bli med meg, da. Jøsse navn! Hva er det de vil med gutten? Du har vel ikke gjort noe gærlig? Ta det med ro, frue. Gutta har kjørt av gården med bil, og nå skal de hjelpe oss å finne igjen. Det er ikke sant. Det kan ikke være sant, Sverre. Kom nå, gutt. Herregud. Hva er det gutten har gjort? Forferdelig. Ja, sånn er det når barna kommer i dårlig selskap. Hva er det som har hendt? Og ikke noe veien at vi klarer det selv. Hvorfor sprang du fra kameratene dine? Jeg var redd. Og så angret jeg meg. Jeg ville ikke vært med på det fra første. Ja, men det er jo bare du som kan kjøre bil. Ja. Men det er Nola som er så gæren etter å bile. Han blir rent syk barn, ser en bil. Så har han det med å begynne å grine. Og det er så leit de griner. Jeg greier ikke. Det var ikke jeg som fant på det. Det er Willy og jeg som finner på bestandig. Olaf bare dilter etter han. Kom og spis, sa Michael. Er han hjemme i dag også? Michael har sluttet på kaffen. Hun har skaffet seg en ny plass. Hvem er det som har gitt deg lov til å slutte på kaffen? Hva er det for slags fanteri som foregår her bak min rygg? Du får nesten dobbelt så mye lønn. Hva er det for slags plass, du spør? Du får snakke med deg selv. Spis nå. Du pleier å være så glad i flesk og duppe. Er Sverre en sjuv nå? Er han det? Du skal vel ha mat i alle fall. Kom og spis nå, gutt. Det du har gjort står ikke til å endre. Men bang og jeg får betale moroa. Hele livet skal jeg slite å betale på en bil jeg aldri får kjøre i. Maiken? Hva er det du gjør for noe? Det ser du vel. Pakker sammen det som er mitt. Hvorfor pakker du, Maiken? Skal du flytte? Mor? Hvor skal Maiken flytte hen? Ingen sted. Se å komme ut og spise med deg. Ikke vær dum nå, Maiken. Kom og spis mens maten er varm. Hvis det er det der i stad du er skinna for, så kan du vel glemme det. Jeg ble bare så hissig. Kom nå da, Maiken. Du vet nå som far har tatt seg en dram og allting. Men se å holde opp med den der fiklinga der, da. Dessforuten så har du ikke noe sted å gjøre av det. Det er bare noe du har finnet på for å skremme meg. Kanskje du har finnet på det der med den nye jobben også? Jaså, tror du det? Men Maiken, jeg vet ikke hva jeg skal tro. Det skal jeg vise deg, jeg. Finn ikke på noen dumheter nå. Du får ikke lov å flytte hjemmefra uten lov. Får ikke jeg? Du skal lye mora di. Du er ikke myndig på lenge, nå skal jeg si det. Jeg vil ikke bo her hjemme lenger. Jeg vil ikke sove på kjøkkenet sammen med alle de andre. Jeg vil ikke ta imot ørefiker og kjeft som en drittunge. Jeg vil være fri. Hvis dere prøver å tvinge meg til å bli her, så tar jeg livet av meg. Bråten! Bråten! Du må snakke til Maiken! Hva er det? Vi flytter hjemmefra. Hæ? Du blir her. Det tøysa. Du har vært god å holde deg her. La bli å klipp. Men Maiken... Aldri hatt en drå. Aldri hatt en drå.
Det er ikke bra nok for deg her i dag, så blir det ikke mer i morgen. Bare gå, du! Bare gå! Men kom aldri igjen! Det er mitt siste ord! Hvor du har tenkt deg hen? Det kunne ha spurt om før jeg ble kastet ut. Jeg skal ikke bry deg om gammelen. Han mener ikke noe med det, han. Han glemte i morgen, det. Kanskje det, men det har ikke jeg. Hvor skal du nå? Det blir min sak. Er du på gitarre sånn, vel? Ikke du heller. Gå hjem til lesingen ditt og ikke bry deg med meg. Mor er så lei seg. Det er jeg også, det. Jeg mente ikke å flytte hjemmefra akkurat i dag. Når hun tok det på den måten, så. Kan du ikke bli med hjemme? Nei. Far kastet meg ut, nå får det være som det er. Jeg kan ta denne pakka for deg. Det er ikke nødvendig. Jeg kan få det hjelper deg litt, vel? Mor er redd for deg. Det skal da ikke være. Jeg klarer meg nok. Jeg skal bo sammen med et par andre jenter. Hvorfor noen da? Du kjenner dem ikke. Er det sant at du har et sted å bo? Tror du ellers, ja? Bo på gata? Ja, nå vet du hvor det er. Det er i annen etasje det står Berg på døra. Ja, takk for følgere og lykke til med pygginga. Ja, jeg mener det. Ja, takk. Og lykke til også. Og skulle det være noe, så vet du hvor er broren din. Ja, søstra, de er jo ikke så langt borte hun heller. Ja, morna. Morna. Bare deg. Hadde ikke ventet deg så snart. Mente du ikke at jeg... Jo, bare slår deg ned, du. Velkommen til friheten, Maiken. Nå, hva syns du? Så fint det er blitt her. Hvordan er dere klart dette? På avbetaling. Hadde du penger til det? Nei. Men jeg kjenner en fyr som fikser det uten noe kontant. Men jeg måtte love kors på halsen og betale det første avdraget på fredagen. Klarer vi det, ja? Vet ikke. Kanskje Ella. Hun får jo lønning på fredagen. Nei, nå får du gi deg. Jeg kan da vel ikke betale alle møbler, vel? Ah, histenera. Det blir vel alltid så rå. Er ikke lekkert? Jo, himmelsk. Ja, hjelp meg med dette her, dere. Har dere sett sånn gammelt skrap? Jeg er sikker på at tippoldemora til Berga ligger jeg død i denne senga. Sånn du snakker. Pass deg nå. Sånn, ja. Inn her. Fint. Hva gir dere meg for det? Tre høstbære kure og jeg sier dem på abedeier. Snakker om konst. Vi må se om jeg får solgt dette gamle skrapet. Ja, men det er jo ikke ditt. Får vi Bergstein og han komme hjem? Kommer ikke i år i alle fall. Og være glad at det er noen som gjør det litt koselig her og ordner opp for den. Du skulle ha følt meg opp, Erik. Så du hadde fått sett på rom og jentene. Selve huset, da. Så det bra ut. Så det ut som det bor skikkelige folk der. Ja, da. Det var jo vestkant. Jeg kommer ikke til å få en blund på øya i hele natt. Herregud, for en dag det har vært. Først Sverre og så Maiken. Jeg snakker for lenge da, Erik. Jeg vil ikke ha deg på sykehuset akkurat. Natta. Natta. Kunne du finne på noe sånt, dessverre? Jeg vet ikke. Det ble bare sånn. Ja, hvordan da? Hun gikk der og så.
sto den bilen der. Ja? Det var bare noe vi fant på. Her. Først den ene, og så den andre. Både Sverre og Maiken. Maiken har vel ikke gjort noe gærent? Jeg ba gå, så gikk jeg. Du har ikke gjort noe gærent. Det kommer nok. Det kommer som et brev med posten. Prat! Jeg var litt hard mot deg. Jeg skal gå og snakke med ham. Oh, ja. Du må love meg å gå. Har jeg sagt det, så gjør jeg det. God natt, mor. Natt. Søren også. Det er slutt på lakken. Det er rart så mye penere enn blir i et ordentlig speil. Jenter, bli ferdige. Jeg skal tidlig opp i morgen. Kan dessverre ikke vi luksuskvinner ta hensyn til. Åh, hør på den av dere. Lysa.
Jeg ville bare se hvordan du hadde det. Så godt du klær den uniformen. Jeg skal hilse fra far. Han vil du skal komme hjem igjen. Hva vil det nå? Vær snill og flytt hjem igjen da, Michael. Det er ordre. Du kan hilse far og si jeg har ikke glemt at han har kastet meg ut. Nei, men kjære Michael da. Det er hvis du går. Jeg har ikke lov å snakke med noen i arbeidstida. Hvor da? Dennis? Michael? Hva er det? Det er penger fru Ramberg skylder. Er det noen kjekke kare på jobben da? Er det noen kjekke kare på jobben? Nei. Nei, jeg kan vente heller på et sånt sted. Men jeg hadde en stilig kunde i dag. Bergenser, skipsreder eller noe sånt, tenker jeg. Han kjøpte en diger flakong av den dyreste parfymen. Og så spurte han om vi ikke kunne gå ut når han kom til byen igjen. Han så så nifst på meg, altså. Forstår du ikke mat av deg, ja? Har så lite, så. Lopp, lopp, lopp! Behold deg selv, da. Hei, nå har du matet på. Mat? Kjøpte du ikke røyka? Her er kaffe. På med kjelen. Jøsse, nå har du arvet, da. Å, det var pølse, det. Ella, smak på den, du. Det gjør jeg, skjønner du, bare har noe å gi bort. Jeg skjønner ikke hvordan vi har spist. For tre dager siden hadde vi en hel butikk. Få låne litt av deg, Ella. Ja, men jeg har bare til frokost i morgen. Hjemme hadde vi alltid nok av mat. Hele dusen. Lengter du hjem igjen, du, da? Ikke de akkurat. Å, jo da. Du trivs best med mora di diltene her der på deg bestandig. Ingen er som mor. Jeg bare håper du skjønner hvor glad jeg er, ja. Vi alle sammen, forresten. Blir ikke sendt i meg, da, Michael. Ja, men jeg er sulten. Det rumler i magen på meg. Altså, her. Ta deg en røyk, da, skjønner du. Hva er du så glad for? Vent på julenissen. Ja, det blir du feit av. Vil ikke si du ikke tror på julenissen? Og du skal se, der kommer den. Vær så god og stig på. Takk. Ja, her har de tingene jeg snakket om. Ja. Ja, de ser det gamle, fine ting alt sammen. Nå, hva syns du? Er det det bildet der de snakker om? Ja, jeg har arvet det. Det er et gammelt, fint bilde, men jeg liker ikke kuer. Jeg vil heller ha det litt mer moderne. Ja, jeg kan tenke meg å betale 200 for alt sammen. 300 er det minste jeg kan la det gå for. 250, ikke en øre over. 300? Ja, ja. Ja, la gå da. Så tar jeg med bildet med en gang, og så henter jeg resten i morgen. Må jeg ha den ære å invitere damene på festmiddag? Biff med løk! Og det var kål! Få meg kål, da. Skjønn biff, altså. Jeg tror vi har et glass vin, ja, dere. Vinkart? I dag skulle Maiken vært her, hun som er så glad i risengrynsgrøt. Spis nå, Roy, så blir du stor og sterk. Gi deg ikke før du får av med deg hjem. Men snakk ikke hardt til deg. Du vet, Maiken er sår. Det kommer mye an på måten du tar deg på. Ja, jeg har overlatt nå det til meg. Jeg vil ikke bli stor og sterk, jeg, mor.
skulle visst hatt meg mer av ung. En kan ikke få stønner til allting heller. Da får jeg kanskje ikke snakke med Maiken. Vi skal hente Maiken til deg. Eneste virkelig herre, bare koka-gutter. Æsj, ja. Kunne ikke tenke meg å danse med en eneste av dem, jeg. Ikke jeg, eller. Han måtte med toget. Han er fra Fredrikstad. Han var låsesmed. Gratulerer. Kanskje du kan få deg en lås, da, skjønner du, så du slipper å gjemme kaffen i ovnen og smør under madrassen. Så motbydelig du er. Det bør ikke være sånn når vi har det så gøy, vel? Den er til deg. Trodde du det var fra Fredriksdal, kanskje? Det er fra broren min. Kom hjem med en gang. Far har ødelagt seg. Mor falt helt sammen. Kommer det samme. Far vil snakke med deg, Erik. Rose, den siste trikken er gått. Få låne penger av deg til bilen. Du tror ikke på det der? Det er klart. Æsj, for noe tøys. Skjønner du ikke at du bare prøver å lure deg hjem igjen, da? Far er syk, og mor er helt gåen. Ja, den kjenner jeg vel igjen. Bare vent til du kommer innenfor døra, du. Da skal du se hvem som reiser seg fra sofaen og hogger tak i nakken din. Det er faren, det. Mora, de er ikke mer gående at du kan låse døra og finne frem riset. Jo, reis hjem, du. Lykke til. Ja, men det er jo Erik som har skrivet det. Å, ja. Han med bøkene. Han er vel en slik blautfisk. Han lar seg hunset og gjøre akkurat som foreldrene vil. Det er ikke sant. Han er ikke sånn. Jeg holder meg bare til det du har fortalt, jeg. Men reis hjem, du. Bare reis. Men du får nok spasere eller haike for meg for rykebilpengene. Og så er det vel best du sier ordentlig adjø. For du slipper nok ikke hjemmefra mer. Jeg håper du har rett. Ja, ja. Jeg får prøve å få fatt i Erik i frokostpausen i morgen. Skynd deg, Rose, ellers kommer vi for sent. Jeg skulker i dag, jeg. Gæren, du kan ikke bli borte sånn uten grunn. Jeg har grunn. Jeg skal kjøpe meg hatt eller bluse eller noe annet pent. Og så sult igjen. Jeg synes du burde spare litt, jeg så har til Adra på møblet. Hør på den ulykkesfuglen. Du får ikke et øre av meg, iallfall. Be låsesmennene å få hengelås til kjeften din også. Merra! Kan du ikke skulke, du også? Det er så kjedelig å gå i butikker alene. Er du helt sprø, du? Tror du jeg vil miste plassen med? Ja, mister du igjen, så får du 1000 igjen. Du må lære deg til å nyte livet, Maiken. Ja, livet er så kort, jeg er død så lenge. Ja, sett på kaffen, da. Eller gjemte påsene i ommen. Ja, men stå opp, da. Ja, du begynner å ligne Ella. Hun er sur og vemmelig, og du er ikke stort bedre.
Du, jeg skal kjøpe noe pent til deg også. Ja, men jeg vil ikke miste plassen min. Jeg trivs så godt der og... Å, gjøre! Nei, jeg vil ikke. Ja, men du, vi kan fikse det på en annen måte. Jeg tar med deg lappen fra Erik og sier at du må få besøke faren din. Jeg sier at han ligger for døden, det gjør seg alltid. Du gær da, du skal ikke juge døden på noen. Ja, men du, jeg kan ringe deg og si at jeg er mora di, og så må du få fri fordi at du skal på... Nei, hører du? Jeg vil ikke. Er så gør du er blitt. Det kommer noen. Det er mor. Kan jeg komme inn? Døra står oppe. Jeg ville bare se oss når jeg hadde det. Nå, hvordan går det, Sverre? Takk, bra. Jeg hørte at mor måtte bli på sykehuset i natt. Er det noe jeg kan hjelpe dere med? Nei, takk. Han Roy kan jo komme ned til meg når dere går på skolen. Takk. Ja, skulle det være noe, så får jeg bare si fra. Ikke rør flula mi! Nei, nei, nei. Ja, morgen bedre da. Jeg vet det, mor! Er du gæren, du? Skjønner du ikke at far er veldig dårlig? Dessuten er det ikke lov å ha med sånne små unger på sykehuset. Få være med deg på skolen, da. Jeg vil ikke være hos hurpa under han. Gi deg noe! Her skal du få mys opp på maten. Frøken Bråten, deres mor ringte og ba den komme opp på Ullevål. Deres far har dessverre vært utsatt for en ulykke. De kan få fri resten av dagen. Jeg har ordnet med vikar. Frøken Bråten, det gikk jo fint. Var det deg som ringte? Ja, du er gær. Er det ikke lekker, du? Jo, sitter kjempefint. Å, ja. Maiken! En liten dråle på jobben hjemme hos dere. Bare. Far er død. Er. For noen timer siden. Ja, men han vil jo snakke med meg. Men Maiken, da skjønner du ikke at det er for sent. Er det for sent? Far har med hilsen å si, jeg mener ikke noe vondt enn det han sa han i kveld. Men Maiken ikke tar det så høytidlig, sa han. Ja, men jeg har jo sagt så mye dumt og stygt jeg også. Jeg ville så gjerne bete om forlatelse. Far tog nok ikke så høytidlig han heller. Han visste hvor lett det er å snakke over seg. Mora, stakkars. Jeg har jo falt helt sammen. De ga oss sprøyte. Hun må bli på sykehus noen dager, Sarum. Kom, jeg vil se far. Nei, du drar hjem til unga. Jeg må fly. Det er mye som skal ordnes, vet du. Morna. Vi tar en bil, vi, Maiken. Kom. Det var en pen begravelse Bråten fikk, ikke sant? Ja, ja, de så vel kanskje kransen fra gården. Ja, det er sant. Det skal jeg jo ha for utlegget. Ja, takk, hvis det passer sånn, så... Og så går det med mor. Takk, bra. Hun kom hjem i dag. Det var vel godt, da. Du skal vel snart begynne på jobben din, da vel? Ja. Vær så god. Takk. Det begynner å bli stille her nå. Ja, gården er ikke til å kjenne igjen. Nei, det kan nesten bli for stille. Legge biler her. Stille! Du har vel ikke noe å si vel? Her fyller vann og søtt i stuen. Snyt deg, Roy! Hakke lommetørkle! Vesla, ta med et lommetørkle til Roy. Er far i himmelen nå? Ja, det er han. Tror du jeg kommer dit? Alle snille barn kommer til himmelen. Da kommer jeg dit. Nå skal jeg reise. Skal du det? Ja, den kommer snart og henter meg. Skal ikke faren din biler da? Nei, han er ute og reiser. Det skal være fint på sånne skolehjem. Egen seng. Og mange hyggelige gutter. Mange? Ja, du vet du kan velge hvem du vil være sammen med. Vi får skrive til hverandre. Ja, det må vi. Ja, på den måten er det bare fint at du må reise, for vi kan jo ikke skrive til hverandre i samme oppgangen. Nei, det kan vi jo ikke. Ja, jeg ser deg vel før du drar. Tror du ikke morsens minneblomster er finest? Sikkert. Bare ikke mor begynner å grine, så. Det gjør jeg sikkert når jeg får se meg. Klaber, du kommer til å grine. Jeg som har mistet flyvlåa mi. Hvorfor kan ikke mor få grine hvis jeg vil? Æsj, fordi det ikke er nødvendig, vel?
Kan ikke jeg få ligge sammen med mor? Nei, det vil jeg gjøre. Nei, jeg. Hysj da. Nå må dere ikke mase med dette når mor kommer. Husk, mor har vært veldig dårlig. Nå kommer jeg! Mine. Kom, mor. Jeg har noe rart til deg. Nei. Og fint dere har stelt i sted. Og det er godt å være hjemme igjen. Kan ikke jeg få ligge sammen med deg, mor? Mor, nå er de her etter Olav. Nå skal han på det der hjemme, vet du. Å nei, er det blitt til det nå? Morna, Olav! Morna, det er Stig du kommer til å skrive. Klabert! Olav! Jeg skal skrive til deg, jeg også. Du kan vel ikke skrive, vel? Jeg kan tegne! Jeg kan tegne mennene til deg, Olav. Olav, nå får du komme. Nei. Takk skal du ha, Olav! Ha det fint, da! Morna! Ja! Se her, ta vare på det og forsvinn. Du har fått vilja di nå. Fått sendt vekk Olav. Jeg? Slik at mora di bare skal degge for deg. Hva er det ellers nå? Forresten, har du tenkt å stå der og sperre veien for meg hele dagen? Jeg står her så lenge jeg vil for deg. Nå flytter du deg. Jeg skal ut. Du blir verst. Der fikk du av vars!